Dette her gjør meg veldig lykkelig. What makes me happy? It's mutual understanding. Musikk gjør oss lykkelig. Veldig lykkelig. Sol. Folk som tar urettferdighet personlig og kjemper mot all urettferdighet som skjer rundt i verden. Gode venner, god mat og fint vær. Penge. Min kjæreste. Vintage clothes. And my boyfriend. Kjæresten min.